Geppetto slipper ut av fengsel og kommer tilbake til Pinocchio. De skjønner at de trenger hverandre og må stole på hverandre. Geppetto selger jakka si og kjøper ei bok til Pinocchio, så han kan gå på skolen og bli ei god tredukke. En underlig fornemmelse, helt uten skam og vemmelse, som om en frost av dimensjoner smeltet bort. Som om en vårvind tok den sted, tinte opp og ga meg fred. Og jeg skjønner ingenting, det gikk så fort. Et utskåret ansikt som smiler blidt. Et hjerte av tre har rørt ved mitt. Hva som enn måtte komme av flommer og ras. Du er alltid trygg hos meg. Og jeg ser på deg nå med en følelse av at jeg alltid vil passe på deg. En tillit, en varme, En sønn, en far, en tosomhet, et familiepar. Og jeg vet med meg selv hva som enn måtte skje, at i deg har jeg alltid en venn. og jeg møter ditt blikk med en følelse av at jeg aldri blir ensom igjen. Jeg kjenner noe inni her, en varme der hvor hjertet er. Jeg tror at jeg begynner å forstå at når jeg ser at han er glad, så føler jeg meg bra. Det er derfor jeg er varm av glede nå.